Velkommen til kurs i webutvikling, del 1 av 3. Mitt navn Espen Faugstad. I dette kurset skal jeg lære deg hvordan HTML5 fungerer. Jeg starter kurset med å vise hvordan du lager og setter inn en overskrift, en paragraf, en link og et bilde. Deretter skal jeg forklare hvordan du lager en nettside ved hjelp av HTML5. Dette omfatter hvordan du lager header, nav, main, aside og footer. Jeg skal også vise hvordan du lager flere sider. Avslutningsvis skal jeg lære deg hvordan du ferdigstiller header, nav og footer. Og jeg gleder meg til å lære deg hvordan HTML fungerer. Du klar? Vi ses i neste video.